Når du skal ta opp et boliglån, så må du også ha spart opp en del penger selv. Det er dette vi kaller din egenkapital. For hovedregel er at du ikke kan låne 100% av det du vil kjøpe en bolig for. 15% må du faktisk betale av egen lomme. Hvis du har lyst til å kjøpe en leilighet som koster 2 millioner kroner, så er 15% av den summen 300 000. Og det vil si at du må ut med 300 000 selv, og maks 1,7 millioner kan komme fra lån.